cara. Det er ganske pur, Frode. Ja, det var close. Ja. Hvordan har det gått på runden? Eller? Nei, det har gått litt forskjellig. Litt ja. Ja. Det var det, så det har liksom ikke vært stabile. Det var veldig rent banedrepp, så får bare fortsette den gode svingen. Lykke til!